I dag er det 1. mai, arbeiderbevegelsens kampdag. For første gang i manns minne så opplever ikke flertallet i Norge økonomisk trygghet. Flere må nå droppe et av dagens måltider for å få råd til strømregninga. Dette er et Forskjells-Norge som ikke kan møtes med kutt i trygder, privatisering og mer markedsliberalisme, som høyresiden ønsker. I for lang tid har markedstenkninga fått råd. Gjennom den europeiske strømbørsen presses strømprisene opp, og gjennom fri flyt av arbeidskraft på kapitalkreftenes premisser presses lønningene ned. Velferd drives som butikk. Nå må vi ta tilbake kontrollen fra velferdsprofitørene, EU og milliardærene. Vi må stanse høyrebølgen. Dette har fagbevegelsen vist at det er mulig gjennom politisk kamp. Forrige århundre så gikk arbeidsfolk fra å stå med lua i hånda til å drive fram en velferdsstat med et sikkerhetsnett som tar imot oss når vi trenger det som aller mest, og med nasjonal demokratisk kontroll over krafta. Det første forslaget jeg fremmet på Stortinget, det kom fra fagbevegelsen, og det var å stanse bemanningsbransjen, først på byggeplassene i Oslo-området. I dag er en måned siden det forbudet ble en realitet. Det skal vi feire i dag. Nå skal vi ta kampen videre for å forby bemanningsbyråene i helsevesenet, i industrien, i hele Norges land. Arbeidsfolk skal ikke, som for 100 år siden, stå med lua i hånda. Bemanningsbransjen skal ut, og de faste stillingene inn. Rødt bygger en folkebevegelse mot Forskjells-Norge som forener, hvor arbeidsfolk står sammen. Sammen mot milliardærene. Vi skal bygge demningen som stanser høyrebølgen, og sammen skal vi ta tilbake kontrollen over samfunnsutviklingen. God 1. mai!